Klokka 9, det lørdag morgen i midten av desember, og vi befinner oss i Neskogen idrettspark på Nøtterøy. Ni og ti år gamle gutter i gang med kurvetrening. Disse guttene har trent kurver i 2-3 år. De utgjør ferdighetsnivå 2 på Nøtterøy i et 16-ukers vinterprogram. Instruktør denne lørdagen Belinda Wilson fra Australia. This winter we're doing a 16-week program with the club Nøtterøy. And it is basically a program which covers technique-based training, giving the kids better technique and hoping to improve their individual skills to make them better players. And most of all, to have fun and learn and meet new people as well. Listen, you guys, okay, so I want good technique and I want quick feet. Okay, so all I want, side to side. Den neste timen trener 11-12 år gamle gutter som tilhører ferdighetsnivå 3. Nesten alle disse spillerne har fulgt kurveprogrammene i regi av Nøtterøy fotball gjennom 3 år. Elvåringen i klubben har hatt kurver som sentral metodikk i egne treninger siden de var 6-7 år gamle. Spillerne holder jevnt over et godt teknisk nivå og deltar i serie- og cupspill i 1 eller 2 årsklasser over sin egen. 9- og 10-åringene fortsetter trening med klubbens egne trenere utover formiddagen. Mange av disse spillerne deltar også i serie- og cupspill i årsklasser over sin egen. Alle trenerne i barneavdelingen oppfordres til å implementere kurvemetodikken i egne treninger. Klubben startet samarbeid med kurver i 2007 og har arrangert 3 sommerfotballskoler og 3 vinterfotballskoler. Flere hundre barn fra klubber i Vestfold og Telemark har fulgt programmene. Dette året utvides samarbeidet til også å gjelde egen vinterfotballskole for jenter. De kommer inn på et 6-week program, which we've modified, and again it's the same principles. They're creating better technique, better individual players, and therefore the game, they're improving their game. Siste gruppe ut spillere i alderen 8-10 år som har liten eller ingen erfaring med kurver. Mange av spillerne holder et godt nivå for sin aldersgruppe, men får med kurvemetodikken et bredere spekter av ferdigheter å ta i bruk på banen. The third group, the last group, they've never had curver before, and the improvement the kids have made in the last 10 weeks is phenomenal. They're now moving, using the moves, the cut that they've learnt, and the step over within the games that we play at the end at the 4v4. 11-12-åringene nå i gang med egen trening. De ivrigste spillerne trener organisert 5-6 ganger per uke. Lørdagstreningene strekker seg over 3-4 timer. Her benyttes øvelser fra flere hold, men kurvemetodikken også her sentral. En del av den treningen som jeg har med guttene med inspirasjon fra blant annet kurver og andre metoder som er brukt i andre akademier rundt omkring. Kurver et veldig fint supplement til den treningen vi ellers har i uka. Veldig fin måte å trene teknikk på. Nøtterøy fotball jobber i troen på at bedre ferdigheter gir større fotballglede. Derfor har vi valgt Kurve Coaching som vår sentrale samarbeidspartner i barne- og ungdomsfotballen.